Now we are here at the temple. Yes, we are. Her blir vi hilst ærbødig velkommen av prektige figurer. Her har jeg vært før, vet du. Så inn her er det vi bruker å gå. Her var sist. Penger tre for å vise hvor mye de gir. Det er store slagene veggmalerier, altså.